Ståle Utslagsnes fra Utslagsnes. God dag! God dag, god dag, ja. Hvordan står det til, Ståle? Hvordan står det til? Ja, du spør. Ja, for å si det rett ut, så jeg er forbannet og irritert og fullstendig overkjørt av de forbaska myndighetene i det her helsikes landet. Oi, det var da voldsomt. Ja, det er faktisk ikke bare voldsomt, det er helt her prøver du å skape et levebrød, ikke sant? Ja, men og da skal det saboteres og kastes glør i øynene på folk hele tida. Du, nå må du puste med magen her, Ståle. Pust med magen? Ja, men fortell hva som er skjedd først nå, så tar vi krisemaksimeringen etterpå. Ja, ok, greit, ja. Det er, jeg fortalte jo hva som skjedde med helikopteren, ikke sant? Ja, det ble hengende fast i toppen av et tre. Ja, i en diger furu. Den er enormt svær. Ja, ok. Ja, og det er jo toppen av treet som har lagt seg rundt rotoren, ikke sant? Ja. Så det er jo, det står jo som en slags diger fiskestang som står i spenn rett opp av bakken, og som er helikopteret hengende på kroken. Liksom. Ja, men det gjør det, og det er jo ikke akkurat enkelt å få det her ned igjen, kan du si. Nei, jeg kan tenke meg det. Det høres ikke helt... Så jeg ringte til lensmannen i Fettvik og ba han se på det her, for å se om det var noe myndighetene kan bidra med i sakens anledning. Ja, det er sikkert smart å melde fra om en sånn ulykke uansett. Det var ikke noe ulykke. Nei vel. Det var noe i alle fall... Det var et hendelig uheld. Det kunne ha skjedd den beste. Ok, greit. Ja. Så nå kom jo han opp her for å se på det her. Ja. Og så ser jo han lensmann at vi må ha en naturforkalk... For en naturforvaltning? Ja. Direktoratet for naturforvaltning? Ja, noe... Noen som er ekstremt opphengt i trær i alle fall. Ja, men de har jo ansvaret for å ta vare på og liksom forvalte naturen i Norge da. Ja, men så kom det da en kar bortover hit fra Tromsø på fredagen. En eller annen gjøk med noen svære briller, en koffert full av papirer. Ja, og så begynte jo han med en gang å mase om at det der treet er så forferdelig sjeldent, ikke sant? Åja. Er det langt mellom furua på Utslagsnes, eller? Nei, det er mer enn nok trær oppå her. Det er i hvert fall 5 eller 6 til baki der, og dersom helikopteret henger. Og jeg vet om flere båt på Høgtangen, og det står rett i Fettvika. Ja, ok, men det er ikke veldig mange, da. Det er nok trær. Ok. Ja. Men så begynte jo han der Brille-Jesusen å mase om at det var mye, mye mer furu her i steinalderen. I steinalderen? I steinalderen! Ja vel? Så da skal liksom dem som står igjen her venner så forbanna sjelden da. Sånn at hvis jeg kapper den der forbanna feskstangen som står bak her, så får jeg 100.000 i bot! 100.000 kroner? Ja, i bot! I all verden? Den eneste som skal kappe det treet der er vår Herre, sier Brille-Jesusen. Ja, men får du ikke ned... vil han heller ha et helikopter hengende og rustet opp i treet der, enn å fjerne det? Treet er fjernet det. Helikopteret står på bakken, det er bedre greit. Har du fått det ned? Ja, det kom ned på søndagen. Ja, men hvordan gjorde du det? Ja, det var jo heldigvis et uheld da. Selv om han der Brille-Jesusen påstod at vi gjorde det med vilje, så nå skal jo han gi meg bot for det her da. Men hør nå, hvordan falt... hvordan fikk du ned helikopteret da? Med et uheld, sier jeg jo. Ja, hva da slags uheld? Det var et hendelig, helt vanlig uheld. Det er sånn som skjer. Ja, men... Hva var det som skjedde? Det var vådeskudd. Et vådeskudd? Ja. Med hva da? Med hagl. En svær furu ramler ikke sammen av et hagleskudd, Ståle. Nei, men det var ikke bare ett vådeskudd da, det var jo... Hvor mange vådeskudd var det som gikk av da? 19. 19? Ja. 19 vådeskudd? Ja. I et tre? Ja. På samme dag, rett etter hverandre? Det er sånn som skjer! Ja, ok.
Jeg har aldri hørt om noe lignende før. Ja, men går du med på jakt, du, Nilsson? Nei, jeg har aldri vært på jakt. Nei, så jeg... da kanskje ikke du skal uttale så fryktelig mye heller om hva som kan skje da. Men så da nekter direktoratet for naturforvaltning antagelig å tro at det gikk av 19 skudd rett inn i det treet med et hendelig, eller skal vi si 19 hendelig uheld da? Ja, de gjør det, men jeg har vittne på at det hele var helt uinsikta. Men hvordan gikk det med helikopteret da? Helikopteret er smadret. Oi. Det er fullstendig, det er flatt som en pannekake, men vet du, det skiter jeg i. Jeg skal ikke fly noe mer helikopter uansett, det er ikke verdt det. Sier du det, ja? Er det slutt? Flyet står på bilen allerede, og et par timer til nå så ligger hele skiten på bunnen av fjorden. Men hei, skal du dumpe helikopteret i fjorden? Vi skal... Ja, da får du i hvert fall botståle. Det er noe det dummeste du kan gjøre. Ikke hvis det er et uheld. Har du tenkt å ha et uheld på fjorden også? Er det det du sier? Vi får nå se. Jeg har ikke tenkt noen ting. Så jeg driver bare å transportere et gammelt helikopter ut til Flatholmen for å bli reparert. Jeg vet ikke hva som kommer til å skje på veien. Jeg tror du skal tenke deg veldig godt om før du fortsetter med dette her nå, Ståle. Ikke gjør noe dumt nå. Ja, nei, det er lett for deg å si, vet du. Geir, jeg skal ikke si mer. Vi prates heller igjen neste uke. Ja, vi får nå se på det. Ja, greit. Ja, ja, greit. Ha det bra, Ståle. Ja, hei. Hei, hei.